Hei, jeg heter Tove, og har levd et liv som dykker, men ikke her I Norge. På en måte så har jeg begynt på et nytt liv, og vil gjerne ta med deg, som kanskje ikke dykker, på en reise under overflaten langs kysten vår. Da jeg fikk vite at det fantes steamer med hai I dykkbart farvann her I Norge, var det dit jeg dro. Vi på Jærenkysten, og det I juni at pinghåen kommer inn I tareskogen. Et sted som nylig vitenskapelig erklært, som kritisk for helsa til havet, og som trenger vår beskyttelse. Pinghåen en liten og nysgjerrig hai som vi gjerne skulle ha visst mer om. Det vi vet at den ikke farlig på noen som helst måte. Her I det kalde nord overrasker mangfoldet og frodigheten stadig. Lyset på kamera gjør at fargene kommer til syne, og de myke anemonene skaper en tropisk følelse selv om jeg svømmer rundt I en tørrdrakt I dette kalde vannet. Langs hele kysten vår, fra sør til nord, svaier tareskogen som forankrer seg på fast bunn. Tareskogen I seg selv et økosystem. Den ernærer og beskytter, litt som vår skog gjør over vann. Denne knøttlille skapningen en nakensnegle, på størrelsen med min halve lillefingernegl. Bare langs kysten vår finnes det over 100 fargefulle arter. Sjøharen en stor snegle I forhold, og kan sammenlignes med våre brunsnegler I hagen. En liten fun fact som vi kanskje ikke tenker over, hva det egentlig som gjør at noen fisker vektløse, og andre synker til bunnen så fort de slutter å svømme? Bunnfiskene har ingen svømmeblære som de andre fiskene. Svømmeblære en gassfylt sekk som tilpasser trykket til dybden fisken befinner seg på. Derfor de vektløse. Så bunnfiskene ikke som akrobater I vannet. De overlever ved å kamuflere seg med omverdenen på havbunnen. Taskekrabba en skapning de fleste av oss kjenner fra matbordet. Mot slutten av et dykk, når oppmerksomheten snus ut I det åpne og oppover, det vanlig å observere den fryktede brennmaneten. Et nesledyr som koraller og anemoner, en enkel livsform, som livnærer seg nettopp av å ha stingende celler utstrakt I det åpne havet.